Siden vi i dag markerer verdens psoriasisdag, så tenkte jeg det var på tide å snakke om nettopp denne sykdommen. Og litt nå i forhold til hva som skjer på forskningsfronten. Og Øystein Sandanger, velkommen til oss. Tusen takk. Du er hudlege på Rikshospitalet, og du er også forsker på immunforsvaret, stemmer ikke det? Det stemmer. Ja. Jeg tenkte du kunne hjelpe oss litt med dette her, for jeg lurer litt på for eksempel psoriasis. Hva er det som gjør dette til en kompleks sykdom? Ja, psoriasis er en kompleks sykdom. Du kan godt si at den er kompleks på flere måter. Så for det første så er sykdomsprosessen i seg selv kompleks. Det er mange celler som deltar i denne sykdomsprosessen, både vanlige hudceller, en rekke forskjellige immunceller. Alle disse cellene de lager signalstoffer til hverandre, cytokiner som vi kaller dem. Og du får et komplekst nettverk av signaler fra den ene cellen til den andre og tilbake igjen, som gjør at cellene samarbeider til å drive denne sykdomsprosessen. Og disse signalene de har dels overlappende, dels distinkte funksjoner, og det gjør dette nettverket robust. Sånn at det er ikke sånn at du kan bare ta bort en bit av dette signalnettverket, og så faller alt sammen. Sånn er det ikke. Så det er en robust sykdom, fordi det er en kompleks sykdom. Så det betyr at fra liksom, sykdommen utvikler seg, og når den liksom holder på, så klarer psoriasisen å på en måte å motvirke ganske mye, mange forskjellige ting. Ja. Så når du forteller at den er robust, så betyr det at altså, den tåler mye, rett og slett? Rett og slett, den tåler mye. Ja. Skal mye til å ta den. Ja. Skal det også. Ja. Likevel så har vi jo funnet noen hjørnesteiner, kan du si, som er bedre angrepspunkter enn andre for behandlingen, da. Det kommer vi sikkert tilbake til. Men så er det en robust sykdom på en annen måte også. Fordi at psoriasis kommer ikke alltid alene. Hvis man har mye psoriasis, så kan man få en del følgesykdommer sammen med psoriasisen. Og det gjør at legene og pasienten sammen må kartlegge dette her og kanskje ta tak i det og behandle det, så behandlingen også blir mer kompleks. Det er ikke alltid bare å behandle psoriasisen. Nei, ikke sant? Så selv om man kanskje tenker selv eller tror at man har en psoriasis, så er det, ser man at har man det, så har man også lettere for å få andre følgetilstander eller komorbiditeter, som det heter. Ja. Så da må man på en måte behandle mer enn bare akkurat psoriasis. Ja, det er helt riktig. Ja. Så det er jo ofte viktig, i hvert fall hos pasienter som har mye psoriasis, at det er et slags samarbeid mellom hudlege og fastlege, typisk da. Noen ganger også andre spesialister. Bare fordi jeg er litt nysgjerrig, hva slags andre spesialister ville vært aktuelt? Ja, det kommer jo litt an på hva det gjelder. Ja. Det er jo også noen psoriasispasienter som har noe som heter inflammatorisk tarmsykdom. Da må man forholde seg til spesialister i gastromedisin, for eksempel. Ja. Det er ikke veldig mange det gjelder. Nei. Skjønner. Men jeg tenkte å dra oss tilbake igjen litt til der vi startet. Altså, psoriasis, denne sykdommen. Du nevnte litt om behandlingsvalg. Er det noe som gjør det lettere å behandle den i dag kontra 5 år siden, 10 år siden, 20 år siden? Ja, vi vet jo mer om sykdomsprosessen i dag enn for både 5 og 20 år siden. Så vi har funnet noen sånne gode hjørnesteiner for å liksom bryte ned dette signalnettverket som driver psoriasisen. Så det har vært til god hjelp. Altså. La oss si for 40 år siden, da, så hadde man ikke så fryktelig mye å spille på. Man måtte bruke veldig generelle immundempende medisiner eller behandlinger for å dempe psoriasisen, og så kom den gjerne tilbake etter hvert. Mm. Og det er klart, immundempende behandling kan jo ha sine bivirkninger, som er uheldige. Men på 2000-tallet så kom det jo en litt mer målrettet behandling. Ikke veldig målrettet, men da fikk man jo tak i en sånn hjørnestein, kan du si, noe som heter tumornekrosefaktor, som er et cytokin som er sentralt egentlig i de fleste betennelsestilstander, men man fikk startet med det som heter biologisk behandling, da. Utviklet antistoffer som da neutraliserer dette cytokinet, TNF. Kaller det for anti-TNF-behandling, da, typisk. Mm. Og det har god effekt på psoriasis. Så det skjedde et gjennombrudd sånn rundt 2000-tallet? Ja, 2003 omtrent. Ja. Var studiene ferdig, tror jeg.
Så en pasient som, la oss si at en pasient X har hatt og levd med psoriasis i si 40 år. Mm. Den pasienten har da trolig har det bedre i dag enn det den hadde da den først fikk diagnostisert. Ja, gitt at pasientene har hatt mye psoriasis, så er det svaret ja, det tror jeg. Ja, så det har skjedd mange store framskritt frem til i dag. Ja, så var det enda et framskritt når det nærmer seg 2010. 2008 var det kanskje, så var det noen som fikk testet et nytt antistoff som blokkerte to andre signalmolekyler som heter henholdsvis interleukin 12 og interleukin 23. Som også hadde god effekt på høyde med å blokkere denne TNF. Men det var en litt mer spesifikk behandling. Så den tar en, kall det gjerne en sidegren av immunforsvaret. Okay. Ikke immunforsvaret like generelt da. Nei. Og via det gjennombruddet der, så fant man ut at det var jaggu denne IL-23 som var viktigst ja. Av disse to, og det har man bygget videre på nå. Og nå har man altså funnet to hjørnesteiner, interleukin 23, og en annen hjørnestein som heter IL-17, som produseres som følge av IL-23. Ja. Så dette er to effektive angrepspunkter, så den mest effektive behandlingen vi har per dag på gruppenivå, vil jeg merke, er biologisk behandling mot disse to interleukinene. Så de av dere som sitter der hjemme og noterer og lærer nå, så hvis de nå kommer til sin fastlege eller hudlege og sier du, vi skulle ikke jobbe litt med den IL-23-en, da imponerer de litt på legekontoret, eller? Ja, da skjønner jo legen at her har noen googlet ja. Og lest det opp. Ja. Og det er bra, det å vise interesse i sin egen helse, så det er en helsegevinst, det tenker jeg. Mm. Du, det er mange måter å behandle psoriasis på, og sånn som jeg har skjønt det, så er det en sånn behandlingstrapp for mild, moderat og alvorlig form av det. Hva slags behandling tilbys de som har, la oss si, mild, moderat og alvorlig? Ja, man må jo først definere hva er mild, moderat og alvorlig, og det er jo en ganske komplisert definisjon på det faktisk, som er etter sånne såkalte europeiske retningslinjer. De ble vel publisert i 2014, så da var det 19 hudleger fra ulike land i Europa som satte seg ned og klødde seg vel i huet i flere dager. Da, og de dro på hyttetur, og så dro de ikke hjem før de hadde laget disse retningslinjene. Nettopp, det var, men de gjorde det i veldig ordnede former, det var mange runder, leste jeg. Så, men i alle fall, slik det ble definert der, så skiller de mellom mild og moderat og alvorlig, men de skiller ikke moderat og alvorlig fra hverandre. Da. Men de bruker tre verktøy for å finne ut om du er mild eller ikke. Mm. Og det ene er noe som heter psoriasis severity area index PASI score. En sånn PASI score, det er et litt komplekst verktøy, men man skårer altså pasientens psoriasis ut fra areal, altså hvor stort areal er affisert. Mm. Hvor mye av huden liksom? Ja, hvor mye av huden. Og hvor tjukke er plakkene. Ja. Og hvor mye skjeller de, og hvor rød er de. Ja. Så fire sånne parametre. Og man gjør det på de ulike kroppscellene hver for seg. Altså hodet er en region, og så har du armene, og så har du overkroppen, og så har du beina. Ja. Og så får man en score. Og da har man bestemt det slik at hvis du er under 10, og scoren går fra 0 til 72. Da. 0 til 72? Ja. De stopper på 72? Ja, det går ikke høyere ned. Nei. Så hvis du er under 10, så er du mild. Hvis du er over 10, så er du moderat eller alvorlig. Ja. Og så er det et annet verktøy man kan benytte, og det er noe som heter body surface area. Så det er litt av det samme, men da er det bare arealet okay. som teller. Og da får du på en måte kategorisert det enten i mild, moderat eller alvorlig. Men behandlingsalternativene, endrer de seg fra mild, moderat til alvorlig? Ja, det gjør de. Jeg må ta med et verktøy til, så jeg må nevne det også, ja. For å gjøre dette forståelig. Og det siste verktøyet er noe som heter Dermatology Quality of Life Index, som er oversatt til norsk også. Så det er et spørreskjema hvor man kan score mellom 0 og 30. Og hvis man scorer 10 eller mer, så har man ikke mild. Så vi har det som heter på engelsk rule of 10. Så hvis du scorer 10 eller lavere på disse tre verktøyene, så har du da mild psoriasis. Da. Hvis ikke har du moderat eller alvorlig. Mm. Og da er det sånn at det,
det å ha moderat eller alvorlig psoriasis, det åpner opp for noen nye muligheter i behandlingen. Fordi vi har noen gitte rammer når vi skal behandle psoriasis, særlig når det gjelder biologisk behandling, som jo er en dyr behandling. Mm. Så, men kort oppsummert så vil jo mild psoriasis typisk bli behandlet med topikale midler, med kremer. Man kan også benytte lysbehandling. Og topikale, da mener du ting som liksom påføres, ja. Kremer, lys, sånn type ting? Ja, topikale er det som smøres på, ja. Ja. Og så har vi lysbehandling, det kan vi godt kalle bare for lysbehandling, da. Så, la oss. Ja. Og så har vi også systemisk behandling som ikke er biologisk behandling, altså tabletter man kan ta. Og da er det slik at det kan man gi selv om pasienten har mild psoriasis, hvis pasienten er meget plaget av psoriasis. Og der kommer denne Dermatology Quality of Life Index inn i bildet, da. Så det bruker vi aktivt da, til å finne ut hvor plagsom er sykdommen. Og er den veldig plagsom, så kan man jo, selv om man ikke har så mye areal for eksempel, så kan man jo i samråd med pasienten komme frem til at man ønsker å prøve et systemisk middel. Så der er det ikke noe sånn veldig streng grense når dette skal benyttes. Det må man jo vurdere litt fra pasient til pasient, kanskje. Mm. Men når det så gjelder de biologiske midlene, så er det altså strengere. Der har vi noen klare retningslinjer, som er denne rule of ten. Altså, og ikke bare det, man må også ha forsøkt andre systemiske midler først, før man kan begynne med biologisk behandling. Så du må gå trappetrinnene før du eventuelt, heldigvis slash dessverre, altså, ja, kommer til en eventuell biologisk behandling? Nettopp. Det er en vei å gå før man kommer dit, kan du godt si. Mm. Men det er klart, det hender jo at man gjør noen unntak fra regelen, hvis det er spesielle hensyn som må tas da. Mm. Og det, livskvaliteten har mye å si. Mm. Mm. Så det å se på en måte hele mennesket, det er viktig. Det er det du legger i quality of life, altså livskvalitet. Absolutt. Ja. Og i spesielle situasjoner så kan det være et yrke som er vanskelig å utføre, for eksempel. Ja. Som da blir det kanskje enda lavere terskel for å gå til neste skritt på behandlingsstigen. Mm. Det har vært stor utvikling i behandlingen av psoriasis, det har vi snakket litt om. Hvis man skal tenke, vi har snakket litt om hvordan det er nå, hvis man skal ta på, eller titte litt i glasskula og se 5, 10, 15 år frem i tid, jeg sier ikke at vi skal putte noen penger på det, men hva tror du kan være fremtiden? Hvilken vei tror du det går? Vil det komme noe helt nytt? Noe revolusjonerende? Tenker du, er man i emningen på noe, du som har hånda på pulsen der? Ja, det er jo spennende spørsmål du stiller der også. Det er jo vært en ganske positiv utvikling når det gjelder biologiske legemidler, altså det som kalles antistoffer, som blokkerer disse signalmolekylene. Mm. Interleukin 17 og 23, da kommer stadig flere av de på markedet. Og det er klart, før eller senere så vil jo patentet på de gå ut, og da blir det billigere. Det har allerede skjedd på noen av de eldste midlene. Mm. Så det kan også skje med de mer spesifikke og mer potente midlene i fremtiden. Og da kan det nok hende det at terskelen for å starte tidligere med disse midlene blir lavere. At man ikke må vente så lenge eller gå hele denne veien for å få dem, da. Men dette er egentlig ganske fantastisk, for da bare ved hjelp av tid så vil ting bli billigere, tilgjengeligheten vil øke, og forhåpentligvis kanskje konsekvensen er at flere kan få tilbud om den type behandling i fremtiden. Ja, vi har jo allerede sett et eksempel på det. I hvert fall prisen har falt på et av de eldste midlene. Så fortsatt er det jo en viss terskel for å få det, men det er i hvert fall lovende. Absolutt. Så er det jo andre midler som kan komme på markedet etter hvert. Det har jo blitt forsket på det som kalles småmolekylære hemmere, som hemmer reseptorene typisk til disse signalmolekylene. Tusen takk for at du var med oss. Og husk da, hva var det? IL-17 og IL-23. Ja. Husk det til neste gang eventuelt. Ja. Takk skal du komme. Takk for at du kom.